I denne videoen skal vi se på en fantastisk programvare som heter Reading Coach, eller leseveileder som vi kaller den på norsk. Leseveileder, den har du hatt tilgang til lenge inni engasjerende leser i Office-produktene. La oss bare ta en kjapp gjennomgang av dette. Hvis du inne i en online-versjon av Word, så kan du for eksempel gå inn på skillekortet visning og engasjerende leser. Der har du en god tid nå kunne gått inn på boka oppe til høyre og gått inn på leseveileder. Og så har du kunnet lese inn en tekst på skjermen mens du da spiller inn og får en tilbakemelding. Og den tilbakemeldingen får du da fra kunstig intelligens. Og da det viktig for meg å fortelle at dette jo ikke en tjeneste som skal erstatte foreldrene og erstatte læreren, men noe som kan brukes i tillegg til slik at vi får mer veiledning på lesninga, i stedet for å erstatte læreren og foreldrene i denne prosessen som viktig for å lære å lese. Det jeg skal vise deg i videoen tjenesten som heter coachmicrosoft.com. Den ser du på skjermen min nå. For å kunne bruke denne tjenesten i din kommune, din fylkeskommune, så må tjenesten være aktivert av IT-drift, og da må det være foretatt en såkalt ROS-analyse, og man må ha vurdert om dette hensiktsmessig eller ikke. Så når det gjort, kan man trykke og logge seg på med feide brukernavn og passord. For de av dere som tilhører institusjoner der dette ikke klarert ennå, så kan man logge seg på med en privat Microsoft- eller Hotmail-konto og få tilgang til dette. Det vil si at foreldre for eksempel kan logge inn for at barna skal prøve å lese med denne kunstig intelligensen. Jeg personlig i hvert fall finner ikke noe stor problematikk i dette, men her det selvfølgelig opp til hver og enkelt å vurdere om denne stemmen kan brukes til noe kommersielt for å så sende reklame på et senere tidspunkt. Så min institusjon har ennå ikke aktivert denne tjenesten, så jeg må logge meg på med en privat e-postadresse, og da går jeg her oppe, Available for Schools Now, trykker jeg på. Og da kommer jeg til denne siden, og her det for IT-administratorer, det de som inn for å aktivere skolen, og så det for studenter og lærere, det igjen når det startet en avtale for institusjonen. Så i dette tilfellet mitt så må jeg gå inn som individ, en individuell lærer, og trykke på Start Reading. Jeg skriver inn en privat e-postadresse og trykker Neste. Så skriver jeg inn passordet mitt og trykker Logg på. Og her velger du selv om du skal si ja eller nei på å være logget inn. Hvis du velger ja, så kan det være greit i forhold til hvis du bruker tjenesten masse, for eksempel. Jeg valgte nei i dette øyeblikket. Og da kommer vi inn til brukergrensesnittet i leseveileder, der vi kan begynne å lese. Men la oss gå igjennom litt om hvilke funksjonaliteter som finnes her først. Da velger jeg å begynne med den høyre knappen som heter Add a Passage. Der kan jeg trykke på denne pennen, så kan jeg gi den en titel, og så kan jeg lime inn en tekst som den teksten som jeg ønsker å lese i dagens lesesekvens. Merk at det må være nok tekst, slik at man rekker å lese de 20 minuttene som skal til før man kan få til flere funksjonaliteter inni her. Så går det an å trykke på Read a Passage from your library, altså her kan du gå inn og så kan du velge et ferdiglagt bibliotek som ligger her inne, og her går det på forskjellige lesenivå 1 til og med 8, og innenfor de områdene så kan du gå inn og velge en passasje her, som for eksempel den som kommer opp på skjermen nå. Jeg blir bedt om å gi tilgang til mikrofonen, for det nødvendig for at vi skal kunne gjøre dette. Så jeg tillater alltid for alle besøk, trykker jeg på, i forhold til mikrofontilgang, og da jeg klar til å trykke på Start Reading. Funksjonaliteten her helt lik hvordan du leser inni engasjerende leser. Det har jeg laget en video på tidligere, som du kan finne på YouTube. Det som vi skal bruke tiden på i denne sammenhengen, det denne funksjonaliteten som heter Create a Story Using AI. Og her skal vi bruke kunstig intelligens til å la
brukeren være med og bygge opp historien. Og dette med at brukeren velger sted og rollefigur i historien, det tror jeg kan være med på å øke motivasjonen til leseren. Vi skal også nevne at du har en historie her nede, der du kan se hva du har lest tidligere, og du får også achievement. Dette liksom bygd opp litt med gamification, litt som en sånn dataspill, at når du har lest 20 minutter, så får du en premie, og disse premiene, de kommer nede rundt denne partyhatten som du ser nederst her. Da går jeg inn på Create a Story Using AI, og i denne settingen vi i nå, så det sånn at foreløpig det bare engelsk språkpakke jeg kan velge mellom her. Og vi håper at den snart kommer på norsk, og det kommer den i hvert fall til å komme etter hvert i forhold til leseveileder, som tilsvarende verktøy som dette her, men da det læreren som initierer leseoppgaven, og ikke individet selv eller foreldrene. Så da vi i denne historien, og da skal vi starte reisen vår. Og nå får vi lov til å velge hvilke figurer vi skal ha med. Og jeg velger at jeg en katt. Og etter at jeg har valgt at jeg en katt, så kan jeg velge hvor dette her skal skje en. Og da velger jeg at det skal skje i et slott. Som dere ser så det en del gråe funksjonaliteter her. Disse blir låst opp etter hvert som jeg leser. Så får jeg muligheten å fortelle om en tur til stranda også, for eksempel. Som dere ser deaktivert hos meg. Så da velger jeg en castle. Og så velger jeg lesenivå. Jeg får velge meg sånn midt på omtrent. Lese level 4. Jeg kan få trykke her for å høre på dette lest for meg først, hvis jeg vil det. Og så kan jeg lese etterpå. Så trykker jeg her, så får jeg engasjerende leser som leser opp teksten for meg først hvis jeg ønsker det. Layla was a playful and energetic dog who loved to explore her house. Så går jeg tilbake igjen, og så velger jeg level 4. Og nå lager den historien min. Og da går jeg inn og gjør meg klar til å lese opp historien. Da går jeg i gang, og så trykker jeg på valget her, som heter Start Reading. Da trykker jeg på den, da teller jeg ned 3, 2, 1, og så må jeg begynne å lese. The sun had just begun setting as Cleo snuck out of the cookie nook. Og når jeg har lest ferdig, så trykker jeg på stopp. Og nå kommer det spennende her dere, for nå får jeg lov til å bestemme historiens videre utvikling. Riktig nok veldig begrenset, men jeg kan gå for the royal request, eller jeg kan gå for the selected mission. Så the secret mission, unnskyld. Og da velger jeg nå alternativ B i dette evenementet her, og får da generert versjon B med katten på slottet i en hemmelig oppdrag. Og jeg trykker da igjen på Start Reading. Og da får jeg velge hvilken utvikling som skjer videre, og da det enten at Cleo får en award, eller enten får en ny historie. Jeg velger å få en belønning, så da trykker jeg på A her. Og da var jeg ferdig med denne leseøkta. Her kan du se statistikken på denne lesingen. Jeg hadde 88% uttalekorrekthet, og jeg leste 50, på 56 sekunder, uten at jeg helt sikker på hva det betyr. Jeg trodde at det skulle stå at det var 56 ord per minutt som var det som sto her. Så ser man at jeg leste nå i 8 minutter, og det 12 minutter igjen å lese før jeg får en pakke dere som pakkes opp, som sikkert en ny figur eller et nytt sted å lese om. Nå har jeg 3 valg her. Det å lese, starte på nytt igjen, lese noe annet, eller så kan jeg trykke på practice words, og det de ordene som jeg oftest har lest feil her. Vi skal titte på det om et litt øyeblikk, men før det
Så du student hos meg på Høgskolen Østfold, så skal du levere en oppgave I dette her, og det jeg vil ha da, det et skjermutklipp av den skjermen du ser akkurat nå. Det innlevering på oppgave som viser at du har testet ut dette verktøy hos meg på Høgskolen Østfold. Men la oss gå og se på Practice Words. Da går jeg inn på den, og dette her akkurat som I leseveileder ellers. Practice makes progress. Select any word to keep growing your skills. Og da går jeg inn, og så trykker jeg på someone for eksempel. When you're ready, press the microphone and read the word out loud. Min erfaring alltid lurt å vente ett sekund fra du trykker på mikrofonen til du leser den høyt. Someone. You're making your brain stronger. Nice work. Da jeg muligheten til å trykke meg til neste bilde. Castle. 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 Når jeg ferdig, så får jeg en oppdatering på hvordan jeg leste, og som dere ser her, så klarte jeg ikke å si adventures på riktig måte. Den fikk jeg bare ikke gjennom. Hvorfor vet jeg ikke. Det kan ha vært noe med mikrofonen min. Men jeg kan da gå over og prøve igjen hvis jeg vil det, eller så trykker jeg her på I've done. Og da kommer jeg tilbake til denne skjermen, som da statusoppdateringen. Det var en liten gjennomgang av coachmicrosoft.com. Det jo et fint verktøy, standalone for elever og foreldre som ønsker lesetrening privat. Det blir enda mer spennende når vi putter dette I system inn I Teams og kan spore utviklingen til elevene over tid.